Jeg visste ikke hvorfor jeg slo. Det var bare helt automatisk. Tror jeg tenkte at det egentlig var helt greit. Man måtte jo skjønne at man ikke stiller sånne spørsmål. Kort tid etterpå flyttet han til en annen by, og jeg gråt. Da ble det ikke noe kjæreste på meg. Ikke før etter at jeg langt om lenge forsto at det fantes et alternativ til gutter. Men ettersom jeg var både kristelig og ekstremt fordømmende i mine tenårige følelsesutviklingsår, så måtte det sterkere virkemidler til for at jeg skulle skjønne hvor mitt hjerte hørte hjemme. I så måte var ulykken et positivt vendepunkt.